Ja, president, det var jo tema unødig byråkrati, så da kan det være greit å rette spørsmål mot kommunal- og regionalministeren. I 2 forskjellige byggesaker i Ringsaker har fylkesmannen nylig overprøvd kommunal byggetillatelser. Dette er innblanding i det lokale selvstyret. Fylkesmannens klage begrunnes i den ene saken med kulturlandskapet, en turvei og at fylkesveien til området er en farlig skolevei. Det til tross for at det knapt er registrert ulykker. Fylkesmannens inngrep i de lokale beslutningene er betenkelig, og begrunnelsen vil sentralisere norske kommuner kraftig. Støtter statsråden fylkesmannens klage og inngripen i saken? Statsråd Liv Signe Navarsete. De spørsmålene representanten Gundersen reiser knytter seg til konkrete byggesaker som fremdeles er til behandling i Ringsaker kommune. Jeg er derfor oppmerksom på at jeg i det følgende bare kan uttale meg på generelt grunnlag, ettersom det ikke er ønskelig å gripe inn i den kommunale byggesakshandsamingen. Saken kan i siste instans enda på departementet sitt bord som klage- eller omgjøringssaker. Fylkesmannen er tillagt mynde som statlig styresmakt etter plan- og bygningsloven. Det kan tenkes 3 situasjoner hvor fylkesmannen etter plan- og bygningsloven har vært involvert i en byggesak. Klage på kommunal sakshandsaming etter enkeltvedtak etter forvaltningsloven paragraf 28. Fylkesmannen er gitt fullmakt til å handsame klagesaker etter plan- og bygningsloven, jf. plan- og bygningsloven paragraf 1-9 siste ledd. Fylkesmennene er gitt en egen klagerett i byggesaker på områder der fylkesmannen er tillagt sektormynde etter plan- og bygningsloven paragraf 1-9 tredje ledd. Klageretten gjelder for eksempel der omsyn til forureining, naturvern og friluftsinteresse ikke er tilstrekkelig ivaretatt. Dersom klager ikke blir tatt til følge av kommunen, blir det opprettet en settefylkesmann som kan avgjøre saken. I dispensasjonssaker skal statlige styresmakter som saken vedkjem direkte få et varsel og høve til å uttale seg etter plan- og bygningsloven paragraf 19-1. Saken skal så avgjøres av kommunen, som vurderer om uttalen fra en statlig styresmakt skal takes til følge, eller om saken skal sendes over til overordnet klageorgan. Den kommunale utøvingen av skjønn etter loven er slik underordnet den statlige styresmakten, men fylkesmannen skal legge særlig vekt på omsynet til den kommunale selvråderetten, jf. delegasjonsrundskriv fra Miljøverndepartementet. Dette vil være relevant der kommunen har særlig lokalkunnskap, eller der lokalpolitiske eller sakkunnige forhold gir saken en særlig lokal forankring. Likevel er det viktig at fylkesmannen gir en klage en reell overprøving, slik at en er sikret at føresegnene i plan- og bygningsloven blir håndhevet korrekt. Representanten Gundersen til oppfølging. Ja, president, jeg takker for svaret, men jeg hadde jo et ganske enkelt spørsmål, og det er: støtter statsråden fylkesmannens klage og inngrepen i saken? Det kan man svare på, selv om saken i og for seg går lokalt fortsatt. For det er noen ganske dramatiske signaler fylkesmannen sender i sin klage. En ting er at klagen kom for sent, så i alle andre sammenhenger så hadde den antageligvis ikke blitt i det hele tatt til følge, eller blitt behandlet. Men altså, han bruker vei som ikke er ulykker på, og at tomta bare kan komme tilgjengelig med bil, som begrunnelse av at det ikke ligger offentlig transport. Ringsaker er en av de mer spredt bebygde kommuner i landet, og hvis dette her skal gjelde som saksbehandling for fylkesmannen, så tør jeg påstå at vi kommer til å oppleve en enorm sentralisering i Norge. Og det må være et paradoks for både den rød-grønne regjeringen og den sittende statsråd. Og derfor var spørsmålet: støtter man inngrepen i en sånn sak når lokaldemokratiet har tatt av en avgjørelse? Statsråd Navarsete. Jeg er selvsagt opptatt av det kommunale selvstyret, og også opptatt av at en ikke skal få utgang på saker som virker sentraliserende. Når jeg likevel ikke kan svare på spørsmålet, så er det fordi at det spørsmålet kan komme på mitt bord. Og hvis jeg da i dag har gitt et svar til representanten Gundersen, vil jo det bety at den saken i så fall må over til en settestatsråd, og den situasjonen har jeg ikke lyst til å sette meg selv i, for det er ikke noe gitt å vite hva enden blir på denne saksgangen. Så derfor må jeg forholde meg til spillereglene, og dessverre da ikke kunne være mer tydelig i mitt svar enn at jeg kan gi det svaret jeg har gjort på generelt grunnlag, president. Representanten Gundersen.
Ja, vi hadde en liten forsnakkelse i forrige spørsmål med unødig byråkrati, og jeg mener dette her totalt unødig saksbehandling. Så jeg hadde egentlig håpet at statsråden hadde gjort denne jobben og sagt at dette her, sånn saksbehandling skal vi ikke ha ute. Fylkesmannen på tur til å sette seg som en overdommer overfor det lokale demokrati. Og Ringsaker en ansvarlig kommune som vet hvordan man behandler dette her. Hele politiske spekter i Ringsaker har tatt avstand fra fylkesmannens argumentasjon. Og hvis vi skal tro på det lokale selvstyret, så må faktisk en institusjon som fylkesmannen da rette seg etter de prioriteringer man gjør lokalt. Så jeg hadde egentlig håpet at statsråden ville tatt akkurat den avgjørelsen. I Sverige, da sentraliseringsbølgen kom på 60-70-tallet, så hadde man noe som het Arbetsmarkedsstyrelsen, altså AMS. Det ble kalt alle må sørover i Sverige. I Norge kan vi kanskje døpe dem til alle må sentraliseres. Statsråd Navarsete. Heldigvis så sitter jeg som statsråd i en regjering som jobber intenst for det motsatte av sentralisering. Og vi arbeider også for å redusere byråkrati, og spesielt unødvendig byråkrati. Jeg ikke enig med de som sier at alt byråkrati feil. Noe veldig bra, og vi trenger det for at landet skal ha en god forvaltning. Men de som sitter i de ulike posisjonene skal være seg sin stilling bevisst. Jeg har ikke gått inn i disse to enkeltsakene, fordi at vi har lagt spilleregler som jeg tror egentlig også representanten Gundersen enig i at vi skal ha. Og derfor avstår jeg fra det, selv om det alltid fristende å gå inn i enkeltsaker og mene sterkt om dem. Så jeg må fortsatt stå på det jeg har svart, men veldig tydelig på at det lokale selvstyret, kommunene, sin selvstendige plikt til å ta viktige avgjørelser for sine folk skal vektlegges tungt.